bør man gi barna sine mobiltelefon og eller sosiale medier tilgang? Yeah. Vanskelig. Men det morsomste svaret hadde vært å sagt at nei, vent. Og være litt sånn altså nesten innføre en form for litt sånn aldersgrense. Mm. Men jeg tror det vanskelig å gå den veien fordi det en type ja, det som jeg sa i sted, du er så i posisjon av du er så utsatt for angrep fra så mange kanter og barna så utsatt for angrep av så mange kanter at vi går inn og rigide der og barna mine har ikke mobiltelefon så har resten av klassen det så blir på en måte barnet utenfor og det å bli utenfor når du 10-11 år det ikke noen god idé så jeg tenker at ideelt sett så burde man være veldig, veldig kritisk til både å gi dem det og bruken av det sant? Men i virkeligheten at man kan nesten ikke gjøre det nettopp tilbake til at vi lever ikke et fritt samfunn, vi utsatt for så mye press så det jeg tenker mer på at de vær heller opptatt av å ha en samværsform med barna dine som stimulerer til prating, leking, fysiske ting. Vær mer opptatt av at du en type rollemodell i forhold til bruk av teknologi. Vær mer opptatt av at barnet får gjort det som naturlig for barnet. Mm. Også opptatt av ikke la barnet komme i en situasjon hvor verden der ute blir viktigere enn verden her. Og der jeg prøver også å si sånn, litt sånn, som en regel, altså, ha maks 20% fokus på verden der ute, og 80% fokus på den verden du lever i, så kan du finne en ordentlig balanse. Så det liksom sånn, du kan ikke si nei til, eller du kan ikke si at, det ikke noe ja på svaret, men det betyr heller ikke at vi skal bare slippe tak og si at, ja, men sånn det bare. Ja,